Mens du er på reise, vil du møte en masse små grønne vesener som kalles blegger. De ser harmløse ut, men disse urostifterne er ansvarlige for alt det gale som har skjedd på slottet. Men bleggene er egentlig sommerfuglfanger som er blitt tvunget til å gjøre ugagn. Bare tryllestaven kan slippe sommerfuglene fri. Jeg skjønner. Men hvordan virker den? Det er to måter å befri sommerfugler på. Du kan kaste magi fra staven, eller dekke et helt område med magi. Vil du hoppe over undervisningen? Langs veien vil det være masse folk og saker du kan gjøre ting med. Over alle disse vil det sveve en sett. Så hver gang du ser en sett over noen eller noe, kan du gå bort og trykke på Z-tasten og gjøre ting med den. Vel, er du klar til å gjøre et forsøk? Ja, jeg er klar. Trykk på Z-tasten. Det er flott. Kan ikke du bare øve deg litt nå? Du kan snakke med landsbyboeren og gjøre noe med de andre tingene i dette rommet. Bare kom tilbake når du er ferdig. Hallo der. Hallo der. Ok, for å kaste magi med tryllestaven trenger du bare å klikke på mellomromtasten. Skjønner. Klikk på mellomromtasten for å kaste magi. Oi, du lærer jammen fort. Nå kan du prøve å kaste magi på de bleggene. Jeg er fremdeles her når du er klar til å fortsette. La oss prøve å kaste magi. Bare hold nede mellomromtasten et øyeblikk og slipp den. Da ser du magien flyte utover bakken. Ok. Hold mellomromtasten nede et sekund og slipp. Du gjør det veldig bra. Nå kan du prøve en magieksplosjon mot bleggene. Vi møtes her igjen når du er ferdig. Bra gjort. Nå er det på tide å vise deg den siste kraften i tryllestaven. Evnen til å bruke magi mot rotet i bleggene. Er det sant? Aha, og det er så enkelt som å trykke på X-tasten. Det er bare å prøve. Trykk på X-tasten for å bruke magi. Trykk på X-tasten for å bruke magi. Helt perfekt. Nå kan du prøve ut magien på tingene i dette rommet. Ikke glem å komme tilbake hit når du er ferdig. Kjempebra! Du lærer veldig fort. Og det er bra, for nå må vi fortsette. Underveis i eventyret ditt kan du komme til steder hvor du trenger å hoppe. Da trykker du bare på den venstre skift-tasten. Trykk venstre skift-tast for å hoppe. Sånn, ja! Nå er du klar til å begynne eventyret. Se! De edelstenene fører oppover trappa. Jeg tror vi skal følge dem. På slottet, hvor de største hemmelighetene er. Det kan virke gammelt og støvete, men hvis du bruker tryllestaven på de kontrollene midt i rommet, tror jeg du får en overraskelse. Vel, vi er nede. Gå fram og se deg rundt. Dette er de hemmelige portalene til prinsessenes verdener.
Leggene du så tidligere lager trøbbel i alle sammen. Din utfordring blir å hjelpe prinsessene i hver verden. Straks alle prinsessenes kongeriker er trygge, vil vårt slott og vår verden bli gjenreist. Du kan besøke alle prinsesseverdene i hvilken som helst rekkefølge. Hver av dem har tre kapitler. Du må runde alle tre kapitler for å redde hele kongeriket. Når du har tenkt deg inn i en prinsesseverden, vil den magiske porten ha et lite tegn ved maleriet. Det tegnet sier om verden er lett, middels eller vanskelig. Så vær forsiktig. Noen av dem kan være ganske vanskelige. Velg prinsesse og trykk venstre skift-tast for å gå inn i hennes verden. Ikke glem at Ariels verden er et godt sted å starte. Jasmins verden er morsom å besøke. Hun er litt tøffere. Askepotts verden er ganske vanskelig, men jeg vet du klarer den. Og Snehvits verden er veldig tøff. Vær sikker på at du er klar for den. Hva er galt? Tamburinen min vil ikke spille en tone. Nei, ingen av instrumentene virker mer. De ekle bleggene har kastet trolldom på instrumentene. Hva skal vi gjøre nå? Det er noe merkverdig her. Hvorfor vil ikke matrosenes instrumenter lage noen lyd? Ja, det er rart. Men kanskje du kan fikse det? Prøv å svinge staven. Jeg er sikker på at magien vil hjelpe matrosene med å få lyden tilbake. Tause matroser, gi lyden tilbake til matrosenes instrumenter.
Hallo. Hurra! Tamburinen, den spiller musikk igjen. Det er sånn en deilig lyd. Åh, takk, unge dame. Åh, der, herrer, kom igjen. Og en, og så to, og så fire, og åtte. Ups, jeg mener, og en, og så to, og så tre. Menneske? Oi, takk for at du kommer og snakker med meg. Jeg heter Ariel. Er du en havfrue? Ja, visst, en havfrue. Og jeg veldig glad for at du hjalp matrosen med å få musikken tilbake. Det var derfor jeg kom opp til overflaten. Matrosen er ikke de eneste som har mistet musikklyd. All musikk er vekk i det kongeriket jeg bor i. Åh, tror du at du kan hjelpe oss? Ja, gjerne, men jeg tror ikke jeg kan bli med deg under vann. Ikke vær redd, bare bruk magi. Den vil la deg puste under vann. Oi, da tror jeg kan hjelpe. Jeg kan bringe musikken tilbake ned i havet. Åh, tusen takk. Da kommer alle til å bli så glad. Kom og bli med meg. Ariels plan. Møt Ariel ved den hemmelige hulen. Denne veien! La la la! Åh, det er herlig! Jeg har fått tilbake sangstemmen igjen. Tusen takk. La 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 la. Du klarte det, jeg sang. Det hørtes riktig ut. La meg være. Jeg har ikke tid til dumme leker i dag. Jeg er kongens hovkomponist, og han har sett meg på et veldig viktig oppdrag. La meg gå, la meg gå. Åh, nei. Vi må hjelpe Sebastian. For å befri Sebastian fra Lady Octopus, må du trykke på knappen under hver tentakel som dukker opp. Sebastian klyper tentakel hvis du gjør det riktig. Når meteret på toppen er fullt, vil Lady Octopus sette ham fri. Blekkspruten. Hjelp Sebastian løs fra blekkspruten. Lady Octopus liker deg. Ja, vel, jeg har ikke tid til lek. Det er noe svært viktig jeg må ta meg av. Alle musikklydene i kongeriket er forvrengt, eller de er vekk fullstendig. I tillegg er det rare vesener her som tror oss og freden i vår undersjøiske verden. Jeg vet det. Det er derfor jeg er her. Ariel og jeg prøver å finne ut hva som skjer. Vil du være med oss? Så klart! Bare vis meg!
menneskeskattene som jeg har samlet. Vi er nok trygge her for de vesen som har stjålet musikklydene fra hele kongeriket. De har til og med tatt sangstemmene fra havfolket. Og det å ikke kunne synge, det gjør alle så triste. Det er derfor jeg trenger hjelp. Og hvis dere kan... Åh! Hei! Hva er det? Wow! Åh nei! Samlingen min! Og de vesene må være her! Og jeg vil ikke at alle tingene mine skal falle ned! Du kan bruke magi for å redde Ariels samling ved å fange hver ting før den når bunnen. Sebastian hjelper til å føre bøtta fram og tilbake for deg. Hvis du ser bobler dukke opp rundt en skatt, er det like før den faller. Meteret på toppen fylles opp etter hvert som du redder alle tingene. Redd suvenirene. Fang Ariels skatter fra menneskenes verden. Sebastian, og takk til deg for at du reddet samlingen. Og jeg er kjempeheldig som har så gode venner. Bare glad jeg kunne hjelpe. Men nå som skattene er trygge, bør vi finne ut hva som er årsaken til alt rotet. Det er så flott at du er her. Masse musikklyder mangler fremdeles i havet. Tror du at du kan bruke magien din og hjelpe oss igjen? Jeg vil gjerne takke deg igjen for å ha reddet samlingen. Jeg elsker å lære om menneskenes verden. Og disse skattene hjelper meg. Bare glad jeg kunne hjelpe. Men nå som skattene er trygge, bør vi finne ut hva som er årsaken til alt rotet. Hjelp! Ariel! Vi trenger din hjelp! Hele musikklassen og uteteamet med Sebastian, men de kom fra hverandre. Og Ariel, hvis vi ikke kommer tilbake til korallen sammen, så kan det skje noe uhyggelig. Ikke vær redde. Jeg skal hjelpe, og det kommer til å gå bra med alle. Jeg lovte far å komme hjem snart. Og er jeg for sen igjen, blir han skikkelig sinna. Åh, hva skal jeg gjøre? Jeg hjelper elevkrabbene, Ariel. Kan du? Og tusen takk, du er en knupp. Det gjør jeg med glede. Og hvordan kunne noen si nei til en søt liten krabbe som du? Jeg møter deg ved korallrevet. Vi må få stjerneelevene mine inn i korallen, der de er trygge for de musikkstjelende vesenene. Du kan bruke magi på hver krabbe, så de piler inn i korallen og er trygge på bleggene. Mens du redder dem, vil meteret på toppen begynne å fylles. Når det er fullt, er alle elevene reddet. Pass på elevkrabbene. Bring de små krabbene i sikkerhet. Yeah.
krabbene og hjelp dem i sikkerhet. Tusen takk, unge dame. Elevene, de står meg veldig nær og veldig viktige for musikken jeg komponerer. Så takk igjen for at du reddet dem. Hjelp! Kan noen hjelpe? Bleggene, de har stjålet sangstemmene fra en hel landsby med havfolk, og de kaster stemmen i en dyp grop. Kom, vi må skynde oss! Kaster de dem ut for klippen. Vi må fange dem før de faller ned i den bunnløse gropen. Du og Fomle må jobbe sammen og være raske. Hvis du viser Fomle hvilken vei han skal gå, fanger han kulene. Hold øye med boblene. De dukker opp like før en kule blir droppet. De er signal til at Fomle fører kurven inn under kula. Meteret på toppen fylles etter hvert som dere fanger alle kulene. Redd stemmekulene! Fang havfolkets stemmekuler før de faller ned i avgrunnen! Skjellig kurven med kuler. Aner du hva det er? Nei, jeg har aldri sett det før. Åh, her kommer Ariel. Vi kan spørre henne. Ariel, se! Åh, du store! Jeg er glad dere fant meg. Den kokilien er veldig spesiell. Den tilhører faren min. Hvordan kom den dit? Bleggene må ha tatt det. Lurer på hvorfor? Sannelig om jeg vet. Men så lenge vi kan jobbe sammen, vet jeg at vi kommer til bunns i dette mysteriet. Og kan vi finne ut hvorfor de stjal den konkylien? Hjelper oss kanskje med å bringe musikken tilbake til havet? Åh, det er så flott at du er her! En masse musikklyder mangler fremdeles i havet. Tror du at du kan bruke magien din og hjelpe oss igjen? Åh, jeg er glad dere er tilbake. Jeg fant ut hvorfor de vesene tok konkylien. De stjal lyden som er inni den. For denne konkylien kontrollerer musikken i hele havet. Hvis ikke vi fikser det, vil det aldri bli musikk i havet igjen. Det er fryktelig, og jeg kommer ikke til å la det skje. Jeg elsker dette stedet og alle her. Men hvordan skal vi få lyden tilbake? Ikke vær redd, Fomle. Vi kan putte nye musikallyder inn i den. Sebastian gjør seg klar til en konsert ved lagunen akkurat nå. Vel, hva er det vi venter på? Kom igjen, full fart! Møt Sebastian. Finn Sebastian ved lagunen.
Sebastian. Han i den andre enden av lagunen. Vet du hvor det ble av klassen med småkrabber? Takk for hjelpen med å gjøre det jeg elsker høyest. Sebastian, han i den andre enden av lagunen. Jeg har konkylien, Sebastian. Men hvordan får vi lyd i den igjen? Med en av mine nye komposisjoner skal jeg minne sjele om hvordan vakker musikk høres ut. Men først må jeg forsikre meg om at alle riktig stemt. For å hjelpe Sebastian med stemmingen, må du klikke hurtig på knappen du ser på skjermen. Ved å klikke virkelig fort, vil meteret begynne å fylles opp. Når meteret fullt, alle renstemte. Stem opp koret. Klikk på en knapp for å hjelpe koret i harmoni. Sebastian må lede dem. Det ganske enkelt, som en slags kongen befaler. Bare følg med på musikknotene, så vil vi vise deg hvilke taster du skal trykke på. Ser du musikknoter som kommer fra endene, trykker du på den venstre shift-tasten. Hvis du ser musikknoter som kommer fra endene og så fra flaskene, trykker du på den venstre shift-tasten og så på set-tasten. Følg nøye med på mønstret. Når du har klart å gjenta 5 mønster, vil konkylien bli ordnet igjen. Konserten. Hjelp Sebastian med å lede kor i en sang. Tid å gå. Vi har mer arbeid foran oss. Ok, men jeg kommer til å savne alle veldig. Men du kommer og besøker oss igjen, ikke sant? Så klart! Og når jeg drar, vil jeg alltid ha i mitt hjerte den sangen vi lager sammen. Ha det!
Se snart! Som om fargen fjernet i dette landet. Trær og hus og til og med folk forandret. Men jeg vet du kan hjelpe. I denne verden vil tryllestaven kontrollere fargene. Som om landet et lærret du kan male på. La oss se hvilke fargevalg du har. Først det rød, som kardinaler og roser. Så det grønn, naturens yndlingsfarge. Og til slutt blå, som elver, fosser og himmel. Se på den låsen. La oss se litt nærmere på den. Han snakker. Han har kanskje aldri prøvd. Det ser ut som Bleggen har låst porten. Kanskje magien kan fikse det? Den mystiske porten. Lås opp porten med din magi. En ny venn? Oh, hallo der. Jeg Snehvit. Hyggelig at du kom. Det en glede å treffe deg, Snehvit. Det var veldig snilt av deg å hjelpe minsten. Da må du ha funnet en måte å fikse det de rare vesene har drevet med. De har lagd en masse trøbbel.
Og de har tatt fargene fra skogen også. Til og med noen av fargene utenfor huset her borte. Hvis du vil, kan jeg bruke tryllestaven og prøve å fikse mer. Vil du? Å, tusen takk! Det bare å gå utenfor. Og igjen bli et festlig syn. Bøtter og tønner skal alle være røde. Og Sinnataggens yndlingsskjorte også. Kan du prøve å male de tingene røde? Grønne fargen, og likedan minstens pene, rene skjorte. Kan du prøve å male den grønne? Ikke vær lei deg, minsten. Vår nye venn ordner opp i dette. Siden de rare vesenene dukket opp, har de hatt trøbbel med å få jobben gjort. Ingen fare. Jeg skal sjekke det. Kan du det? Det hadde vært kjempefint. Vet du ikke veien, så er det stien til venstre når du kommer til skogen. Mine venner, følg veien til gruva for å treffe Snehvits venner. Thank you.
edelsteiner overalt. La oss gå til gruva og se til Snehvit. Jeg kan ikke jobbe med ham. Gosh, hallo, lille frøken. Jeg håper du unnskylder meg ned. Mine venner og jeg har bare hatt en liten krangel. Det virker som andre i gruva er litt utenfor. Kjære, jeg heter Brille, og det sinnetaggen, og du har møtt minsten og lystig allerede. Vi prøver å stave grener, grave stener, men det virker som om vi har vansker med å jobbe sammen i dag. Minsten tror kanskje du kan hjelpe oss. Gruvespill, hjelp dvergene med å jobbe sammen som et lag. Sinnetaggen, minsten og lystig trenger hjelp for å jobbe sammen igjen. De viser deg et arbeidsmønster de har problemer med. Følg nøye med og gjenta mønstret. Kan du hjelpe dem med å fullføre 5 mønstre, vil de klare seg på egen hånd. Men hvis du gjør en feil, må du starte forfra igjen. Skulle du sett alle som en jobber sammen? Det er musikk for mine dører. Rører. Ja, det er flott. Nå må vi bare finne en gruvevogn og kjøre stenen i. Stødig rytme. Hjelp Lystig og Sinnetaggen med å få vogna opp bakken. Sinnetaggen og Lystig har litt mer trøbbel. For å få gruvevogna opp bakken må de jobbe sammen i en stødig rytme. Hvis de går for fort eller for sakte, begynner de å rulle bakover. Men holder de en stødig rytme, vil dvergene få vogna opp bakken. Du kan hjelpe dem ved å gi dem en stødig rytme. Kjempebra lagarbeid, som i gamle dager her, Sinnetaggen. Nå, frøken, kan du få Brille og Minsten til å jobbe sammen også? Yeah.
Du har vært så hjelpsom. Nå håper vi du kan hjelpe oss å samle edelstenene også. Klart det. Hva vil du jeg skal gjøre? Vel, altså, minsten der borte, han har av og til vansker med å se forskjell på edel og sten. Kan du hjelpe ham å samle edelstener i en bøtte? Brille og minsten må samarbeide for å samle edelstener, men de trenger hjelp. Brille kaster forskjellige steiner nedover renna, og du kan hjelpe minsten ved å bevege kurven med piltastene. Alle er ikke edelstener, så hjelp minsten med å samle bare blå edelstener og unngå vanlig stein. Hver edelsten du fanger gir et lite tillegg på spillmeteret ditt, mens hver stein som lander i kurven trekker fra litt. Lykke til! Fang edelstener! Hjelp minsten med å fange blå stener! Jeg er så takknemlig, min kjære. Jeg hadde ikke klart uten deg. Ikke sant, Sinnataggen? Vet ikke hva som kom over oss. Jeg har aldri hatt trømme med å jobbe sammen før. Vel, uansett hva, så vet vi bedre nå. Ja, visst, når du jobber sammen med venner, får du alltid unna mer arbeid. Se deg igjen. Men det mangler fremdeles mange farger. Tror du kan besøke oss og hjelpe mine venner og meg? Du får det enda ikke til, minsten. Du må sortere steinen etter farge. Jeg skjønner ikke hva du holder på med for tiden. Unnskyld meg. Hallo, min kjære. Vi ligger nok litt bak skjema igjen. Minsten gjør stadig blemmer. Og vel, med denne farten kom vi aldri hjem før katta. Jeg mener, før natta. Du var så hjelpsom sist gang. Tror du at du kan hjelpe oss igjen? Klart, hva skal jeg gjøre? Brille og minsten må samarbeide for å sortere edelstener. Brille kaster stenene nedover renna, og minsten fører renna til venstre og høyre for å lede dem opp i rett fargevogn. Men minsten har trøbbel med å sortere i dag, så han trenger din hjelp. Hver riktig sortert sten vil føye til ett poeng på spillmeteret. Det er mange forskjellige stener å sortere, men jeg vet det blir gøy å jobbe med dvergene. Stensortering. Hjelp minsten med å sortere stener i riktige vogner. Beklager at jeg var så hard med deg tidligere, minsten. Kan du tilgi meg? Åh, det er flott.
Nå må vi hjem før vi går glipp av middagen. Vi drar tilbake til huset og forteller Snehvit at dvergene jobber sammen igjen. Tilbake til huset. Gå tilbake til huset og snakk med Snehvit. Tilbake. Fikk dere besøkt vennene mine i gruven? Ja visst, og nå jobber de alle sammen igjen. Åh, takk og pris. Åh, men nå er jeg redd noe annet er galt her. Jeg så det. Skogen mangler en masse farger. Ja, mine dyrevenner forteller at de rare vesenene tok fargene og dro til skogholtet. Ikke vær redd. Jeg drar til Holte og bruker tryllestaven til å ordne opp i tingene. Tusen takk. Du er en veldig god venn. Og i tilfelle du ikke vet det, så er Holte til høyre når du går ut av huset. Manglende farger. Finn veien til Holte. Forskjellige farger. Jeg tror du skal bruke forskjellige fargede tryllestaver på det.
Bruk en rød stav på rødblegger, grønn stav på grønneblegger og en blå stav på blåblegger. Husk å skifte farge på tryllestaven. Bruk magi mens du står på en av fargevirvelene. Du må kanskje beseire alle bleggene for å hindre deg med å ta skogens farger. En fargeraptus. Beseir alle bleggene ved å bruke forskjellige magifarger. Fargene fra dyrene og fra skogen. Jeg kan fikse dem, men jeg vet ikke hvilke farger alle ting skal ha. Husker du dem? Sappene og sommerfuglene, de skal være røde. Men jeg må tenke litt mer på de andre. Gå og fiks de røde tingene og kom tilbake hit. Fargelegg holdt det. Mal tingene som mangler farge. Det samme med skildpaddene. Jeg skal tenke ut resten mens du tar det av dem. Ferdig allerede, hæ? Vel, de blomstene skal være blå, samme som de der kvittregale fuglene. Jeg er veldig glad for å se deg igjen.
Jeg er veldig glad for å se deg igjen. Men det mangler fremdeles mange farger. Tror du du kan besøke oss og hjelpe mine venner og meg? Takk og pris at du er her. Det har skjedd noe veldig trist. De rare vesenene har tatt fargene fra regnbuen. Mine venner har gått opp på toppen av åsen. Du ser dem ved regnbuen. Ikke vær redd, Snehvit. Jeg skal se om jeg kan fikse det. Nei, gjett om vi er glad for å se deg, min kjære. Vi trenger din hjelp. Noen har tatt regnbuefargene. Skjønner ikke hva dere klager på. Du synes den er fin, her. Nei, Sinnataggen, se deg rundt da. Alt er kjedelig og grått. Og det er bare fordi regnbuen er uten farger. Skal vi fikse på det, må vi sette rager på feinbuen. Farger på regnbuen. Hvordan skal vi klare det? Vel, jeg tror at synderne som tok regnbuefargene slengte dem fra seg. Vi må finne dem og bringe dem opp hit. Men hvor skal vi starte? Vet ikke noe om resten av fargene, men jeg så noe kraftig rød magi borte i gruva. Det tror jeg spær et ord. Per et stor. Jeg mener det er et spor. Vil du hjelpe oss, kjære? Ja, så klart. Venner hjelper alltid hverandre. Tusen takk! Herre, synes dagen nå ser fin ut. Fargeløs regnbue. Få tilbake alle regnbuens farger. Farget tilbake. Og prinsessa sendte meg for å si at det er en kraftig blå magi i skogen. Kanskje det er der du finner blåfargen? Du kan stole på meg. Musikk.
Let rundt omkring i skogen etter blåfargen. Blåfargen, det kjempeflott. Da mangler bare grønn. Minsten så noe grønt borte i holdet. Skal vi skynde oss? Jeg på vei. Grønn, det hjelper nok. Men jeg advarer deg. Kom deg tilbake til regnbuen og fiks den før det skjer noe annet her. Ingen fare, Sinnataggen. Jeg går nå. Thank you.
du må gjøre nå er å bruke magi og male regnbuen. Så er den i orden. Sånn startet den så fin ut. Hurra! Det virker som alle fargene tilbake. Og alle jobbet alldeles utmerket sammen. Ja, vi et flott team. Tusen takk for all hjelpen. Åh, det var enkelt med så gode venner. Vel, vi veldig glade for å ha en ny venn som deg. Jeg redd at vi nødt til å gå. Det enda flere som trenger hjelp. Vi vil savne deg. Kom og besøk oss igjen snart. Det vil jeg veldig gjerne. Farvel, alle sammen. Ha det, Sinnataggen. Være på grunn av de luftspeilte skattene. Tryllestaven har kraft til å avsløre sannheten. En sving med staven vil oppløse speilingen og vise virkeligheten. Det vil gjennombrette folks tillit til hverandre. Du kan jo prøve det på denne gullvogna. Se hva som i vogna. Bruk magien din på gullvogna. Du var flink! Nå blir du med til palasset! Møt prinsesse Jasmin! Gå til palasset for å møte prinsesse Jasmin! Jasmin? Åh, jeg hørte ikke at du kom inn. Men jo, jeg prinsesse Jasmin. Jeg glad du ikke en luftspeiling. Hele Agrabah dekket av dem. Folk har ikke tillit til hverandre lenger. De lyver og slåss som tomme bilder av gull og skatter. Jeg bekymret. Jeg aner ikke hva vi skal gjøre. Kanskje jeg kan hjelpe? Tror du kan det? Jeg ikke sikker, men jeg skal gjøre mitt beste for å gjøre Agrabahs folk ærlig og pålitelig. Åh, tusen takk. Jeg vet min venn Abu kunne hjulpet deg, men jeg redd du må finne ham først. Han kanskje borte på torvet.
Og han har helt sikkert noe galt for det. Ikke vær redd, jeg finner din venn, Abu. Jeg vet han elsker frukt, spesielt vannmelon og epler, så se grundig etter i fruktbodene rundt i basaren. Jeg gjør mitt beste for å hjelpe deg. Lykke til! Lek gjemsel. Finn Abu borte på torvet. Abu? Men Abu er allerede her hos meg. Å nei! Hvem er den virkelige Abu?
Jeg helt forvirret. Jeg vedder på at vi finner sannheten slik. Mina Bu var faktisk en gås. Det betyr at Dina Bu er den rette. Vel, jeg glad du tilbake, og jeg håper du holder deg unna trøbbel en stund. Takk for at du fant ham. Ingen årsak, prinsesse. Men gåsa var ikke den eneste luftspeilingen. De finnes over hele Agrabah og gjør at folk mistror hverandre. Ja, visst. Det fryktelig. Derfor jeg så glad for at du kan hjelpe oss. Jeg vet at bare du kan hjelpe meg med. Du skjønner, jeg hørte nemlig noen si at de luftspeilte skattene kommer fra den magiske grotten. Abu kan veien, og jeg håper du kan bli med ham og finne ut hva som er årsaken til alt trøblet. Jeg drar gjerne dit. Å, tusen takk. Men skynd dere. Abu står utenfor ørkenporten og venter på deg. Møt Abu. Gå til ørkenen. Abu venter. Abu blir lett distrahert av skatter, og det er mange av dem på veien til den magiske grotten. Du må fikse luftspeilingene fort, så ikke Abu glemmer hele oppdraget. Når dere kommer til grotten, vil Abu vise deg hvordan du kommer gjennom porten. Skynd dere, og lykke til! Eskorter Abu. Bruk magi på luftspeilingene.
Alt det du trodde var fine skatter var bare hauger med jord. Hvis du hadde hørt på meg, hadde vi vært her for lenge siden. Oh. Det greit det, Abu. Vi fremdeles venner. Kom da, så går vi inn. Jordskjelvet kom like etter at de bleggene stjal skatten. Jeg må bli kvitt bleggene og sette tilbake skatten før hele stedet faller sammen. Du må beseire alle bleggene og sette tilbake skatten de stjal for å hindre den magiske grotten i å kollapse. De ekle bleggene er lynraske, så du må være kvitt. Returner skatten. Beseir alle bleggene og ta med skattene de slipper. Snike deg innover til lampen. Når lyset er grønt, gå. Når det er rødt, stopp. Vaktaper, pass på det røde lyset. Grønt lys, gå. Rødt lys, stopp. Grønt lys, gå. Grønt lys, stopp! Grønt lys, gå!
Vi tar det med tilbake til prinsesse Jasmine. Ja, dere her. Jeg redd lampen fra den magiske grotten var en luftspeiling. Den virkelige ble fjernet av en genieblegg. Men jeg kan ikke lete etter den før jeg har fått de kongelige gjestene tilbake i gåsegården. Hvis du hjelper meg, er det fort gjort. Skal gjøre mitt beste. Hvis vi bruker magi, får vi alle 6 gjestene inn i gåsegården. Bruk magi for å få alle gjestene tilbake i gåsegården. Skal gjøre mitt beste. Hvis vi bruker magi, får vi alle 6 gjestene inn i gåsegården. Gåsegjeting. Hør gjestene inn i innhegningen. Takk. Nå som gjestene er trygge, kan vi gå og finne lampen. Å nei! Hva er det? Genie-bleggene kan lage luftspeilingsblegger. Du må være forsiktig, for luftspeilingsblegger kan skade deg. Men beseirer du alle genie-bleggene, vil speilingene forsvinne. Og husk å ta med lampene som genie-bleggene slipper når de er slått. Genieblegger. Besær genieblegene og ta med lampene de slipper. Hei, hei. Det var på tide du kom, Abu. Nå må du fortelle oss om du har sett disse lampene før. Kom de fra den magiske grotten? Vel, vi må få lagt dem tilbake. Det kan ordne det hele. Returner til den magiske grotte. Gå til den magiske grotte. Vi skal prøve å sette dem på de pidestallene. Hei meg. Vil du plassere lampene, Abu? Ok, Abu. Jeg stoler på deg. Men vi må samarbeide for å plassere den første.
Abu vil holde opp en farget lampe. Ser du nøyere etter, vil du se en venstre skift, Z og X på toppen av hver pidestall. Match fargen på lampa med fargen på pidestallen og trykke på knappen over den. Så hvis du vil plassere den grønne lampa på den grønne pidestallen, trykker du bare på den venstre skift-tasten. Når alle lampene er riktig plassert, skal luftspeilingene forsvinne for godt. Magiske lamper. Returner de magiske lampene til der de sto. Kjempeflott! Tusen takk! Agrava skal nå være fri for bleggmagi, og luftspeilingene være over. Folk vil se at de kan være ærlige og pålitelige. Ja, Abu, du var til veldig stor hjelp. Tusen takk! Kom og besøk oss igjen snart. Å finne en å stole på er en stor skatt. Tusen takk, prinsesse Jasmin! Jeg er redd det er på tide å gå. Vi har mer arbeid foran oss. Ok. Farvel. Ha en god reise. Det ser ut som tiden er frosset i hele landet. Dyr, folk, til og med ting har blitt berørt. Men ikke vær redd. Magien din vil kunne tine opp tiden. En berøring av tryllestaven vil gjøre alt normalt igjen. Kanskje du bør bruke magi på disse musene? De heter Jack og Gus, og de er veldig gode venner av Askepott. Se på det, ei jente. Ja, visst. Jeg er jente. Er dere to ok? Det ser ut som dere var frosne i tid. Søk, søk! De slemme grønne tok mus. Nå blir plaskepott aldri gift. Nei! Hvorfor ikke? Hvorfor blir ikke Askepott gift? Mus får leddet til å levere invitasjoner. Kanskje jeg kan hjelpe? Jeg skal gjerne levere invitasjoner for dere. Det er fint, fint. Postjobb. Legg en invitasjon i hver postkasse rundt i byen. Mm.
Askepott på slottet. Kom igjen, denne veien. Jack og Gus trenger din hjelp for å komme til slottet, så hold deg i nærheten og ikke la bleggene blokkere veien. Eskorter musene. Beskytt Jack og Gus mot bleggene. Som tegner Linda Knevlige. Og beskytt dem mot blegger. Det var flott! Prøv nå å bruke magi på porten for å minske rankene. Det er flott! Musmus skal finne flaskepott! Følg Jack og Gus inn i slottet. Dere hjelper vennene mine. Ingen årsak. Jeg er glad jeg kunne hjelpe. Vet du hva som har skjedd her? Hvorfor alle er frosne? Vel, jeg tror du må ha noe å gjøre med de vesenene som dukket opp for noen timer siden. Helt siden da har tiden oppført seg rart i hele kongeriket. Hvis vi ikke får ordnet det, må jeg utsette bryllupet vårt. Ikke bryllup! Hvorfor plaskepott? Det er bonden, Jack. Han skulle ha levert maten til bryllupet, men ingen har sett eller hørt fra ham på ganske lenge. Hvis du vil, kan jeg besøke ham for deg. Åh, kan du det? Det hadde hjulpet mye. Gården ligger til høyre for skogen, like utenfor byen. Åh, jeg håper at du kan finne bonden tidsnok til bryllupet. Thank you.
for at du reddet meg. Kanskje du kan bruke disse til å hjelpe andre? Mange takk, unge navn. Jeg vil gjerne gi deg disse edelstenene. Får det ned til vanlig størrelse. Beskytt gresskarene. Redd bondens avling fra bleggene. Klarte det? Greit! Takk for at du redda avlinga, unge dame. Nå som gården er trygg, kan jeg endelig levere maten til Askepotts bryllup.
Snille jente, kan du være så snill og hjelpe mus, mus? Unnskyld, oss trenger hjelp. Plaskepott er i gamlehuset, ser etter den gode Pepe. Men Plaskepott borte for lenge. Vi må dra bort til gods og se etter Askepott. Det er en god idé. Hvordan kommer jeg meg til huset, Jack? Gjennom skogen, gus gus, bli med. Hjelpe åpne port. Nei, nei, skogen skummel. Å, gus, det er ingenting å være redd for. Jeg blir med deg til porten. Vent på meg ved skogkanten, ok? Greit, gus gus, vente. Gus gus møtte jente ved skogen. Skogen for skummel, masse slemme grønne. Gus vil være mindre redd hvis du passer på han på veien til godset. Vær i nærheten og hold bleggene unna. Når dere er fremme, åpner Gus porten for deg. Vokt Gus. Beskytt Gus mot bleggene i skogen. Thank you.
dere må ha reddet meg. Men hvordan visste dere at jeg var her? Jakob og Gus sendte meg. De ble bekymret da du ikke kom tilbake til slottet. Det var det bra de gjorde. For jeg trengte virkelig hjelp. De vesenene stoppet meg før jeg kunne finne den gode feen. Jeg kan hjelpe deg med å lete. Vet du hvor hun kan være hen? Jeg tror hun er ved ønskebrunnen utenfor kjøkkenet. Å nei, det virker som kjøkkendøren er forseglet med magi. Vel, det må vi ordne hvis vi skal kunne finne den gode feen. Det var rart. Denne klokka er den eneste i huset som viser riktig tid. Jeg undres. Hvis vi fikser de tre andre klokkene, vil det kanskje bryte det magiske seilet på døren? Ok, denne klokken er nå tom. Klokkeforvirring! Still inn klokkene på riktig tid. Klokken er nå 12. Ok, denne klokken er nå 12. Den gode feen skulle befinne seg rett utenfor kjøkkenet. Tilbake fra bleggene hvis du bruker magi. Så tar du bare opp myntene, og det sender dem til brønnen. Myntinnsamling. Få tilbake myntene fra bleggene. Takk igjen. Jeg er sikker på at alle som har ønsket ved brønnen vil bli glade når du legger myntene tilbake. Her er hun. Dette er den gode feen. Hallo, gode fe. Hyggelig å treffe deg. Hyggelig å møte deg også, barn. Jeg er så glad vi fant deg. Jeg er redd at kongeriket er i store vansker. Tiden er frosset overalt, og alle ting står stille. Det er jo virkelig skummelt. Men ikke vær redd. Jeg skal komme til bunns i dette straks.
lurer på hva den gode feen gjør i klokketårnet. Jeg tror jeg skal gå og se. Grunnen til alle problemene. Det mangler tre tannhjul i denne klokka. Åh, var det tannhjul? Ser du den der runde dingseribomsen der oppe? Det er tannhjul. De får tårnklokka til å tikke. Uten dem fryses tiden. Jeg vil gjerne hjelpe. Vet du hvor jeg finner flere tannhjul? Nei, dessverre, det vet jeg ikke. Men kanskje Askepott vet det? Hun er nok på godset. Ikke vær redd, du kan stole på meg. Finn Askepott på godset. Spør Askepott om tannhjulene. Yeah.
Takk for at dere kom tilbake. Vi trenger virkelig litt hjelp igjen. For vi har stadig ikke løst problemet med tiden. Altså, jeg tror vi har en løsning. Den gode feen oppdaget at det manglet noen tannhjul i klokketårnet. Og hun tror det er derfor tiden er frossen. Vet du hvor jeg kan finne 3 tannhjul til å fikse klokka? Vel, du kan prøve å se på loftet. Det ligger alle slags sånne ting der oppe. Går du opp på loftet, finner du kanskje delene som mangler i klokketårnet. Finn tannhjul! Se etter tannhjul på godset! Lurer på hvor tannhjul kan være? Vel, jeg vet at Gus og Jack liker... Besøket er gården. Man vet aldri hva bonden kan ha. Vesen er tilbake, og de stjæler bærene fra pæretreet. Jeg kan hjelpe deg igjen, hvis du vil. Å, tusen takk, tusen takk. Og skynd deg. Godt dere kom. Er dere raske, kan dere redde pæretreet. Dere trenger bare den kurva til å ha pæren i. Ok, men hvordan får vi til det? Jeg skal vise dere. Flaskepott, sett oss! Mus, mus, hjelpe! Sort, sort! De små musene kan føre kurva til venstre og høyre for deg. Og når du skal fange pærer, må du se etter fallende blader. Det betyr at ei pære skal til å falle. Da fører dere raskt kurva under bladene, sånn her. Det er masse pærer i dette treet. Sørg for å fange dem alle. Fallende pærer. Fang pærene for bonden. Thank you.
av pærene. Åh, skulle jeg ønske at jeg kunne gjøre gjengjeld. Nei, dere tror ikke dette tannhjulet bleggene la inn kan brukes til noe, eller? Det kan det faktisk. Tusen takk. Nå som jeg har tre tannhjul, kan jeg dra tilbake til klokketårnet. La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. Thank you.
La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. Thank you.
La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. La oss gå tilbake til klokketårnet og fikse klokka. Thank you.
Tusen takk. Du har gjort så mye for oss alle. Vel, jeg hadde ikke klart det uten Jakobus. De var veldig modige. Å nei, nå som tiden virker igjen, håper jeg det er nok av den, så jeg kan bli ferdig til bryllupet. Ikke verre, barn. Du vet jo at det er en liten smule magi, som er alt mulig. Det er best vi går. Det er stadig en masse igjen å gjøre andre steder. Farvel, alle sammen. Jeg håper jeg kan komme tilbake på besøk igjen. Ja, kom tilbake når du vil, kjære. Ja, du må komme og besøke oss igjen snart. Ha det! Morgen! Så du den bleggen som løp inn i tronsalen? Non, mademoiselle, il y a un tricier d'empereur qui parle du guidant Pines des Frères. Et bien encore, il est escaclé, mais il y a une unsker, il y a un erbensker, si dem, hvem vet hva han kan gjøre? Kanskje vi kan få dem vekk herfra før han ser dem? Det er visst flere her. Hallo du, jeg heter Belle, og dette min venn Lumière. Mademoiselle? Hyggelig å treffe dere. Jeg hørte dere snakket om bleggene, og... Vet du noe mer om disse underlige vesene? De er noen urostiftere, og de har skapt store problemer en masse steder. Men jeg tror jeg vet hvordan vi kan få dem vekk. Sitt alors! Du redningen! Hvis du kan kvitte oss med de ekle småtingene, vi svært takknemlige. Jeg tror bleggene vil leke en slags sist. De har den først, og prøver å gi den til deg med magi. Klarer du å holde deg unna dem til meteret ditt er fullt, så vinner du spillet. Men får du sisten av en blegg, så går meteret sakte nedover til det er tomt. Og da må du starte forfra igjen. Hvis du får den, er det bare å løpe mot en blegg og bruke magi for å gi den tilbake. Lykke til! Ok, skal gjøre mitt beste. Lek sisten. Ta bleggene ved å bruke magi. Thank you.
Takk skal du ha. Det var veldig snilt av deg å hjelpe oss. Kan du bli og besøke oss en stund? Oui, chérie. Du må bli. Jeg har gjest. Det skulle jeg gjerne, men jeg tror ikke det går ennå. Men jeg lover å komme tilbake på besøk. Vel, ha det bra. Og så ses vi snart. Au revoir, mademoiselle. Til vi møtes igjen. Hvem er du? Jeg er Sara, og du må være den plagsomme lille jenta Bleggene har fortalt om. Hvordan kjenner du til Bleggene? Er det du som er årsaken til problemene? Det skal det være sikkert at jeg er. Men hvorfor gjør du dette? Det er faktisk en interessant historie. Du skjønner at en gang for lenge siden ble jeg også født som prinsesse. Men jeg nektet å lære alle de dumme prinsessedydene. Og bare derfor ble jeg bortvist fra kongeriket. Men snart oppdaget jeg at jeg hadde spesielle evner. Evner jeg kunne bruke til å ødelegge andre prinsesseverdener. Og best av alt, jeg kan hindre alle jenter i å bli prinsesser. Hvis ikke jeg kan bli prinsesse, hvorfor skulle noen andre få bli det? Tiden er inne, Blegger. Stjel stemmen! Er det noe galt? Oh, nei! Sara må ha stjålet stemmen din. Skal du få den tilbake, må du ødelegge alle lydbleggene. Bruk magi til å befri lydnotene de holder. Når du har beseiret alle bleggene og samlet opp alle lydnotene, får du stemmen tilbake. Åh, lykke til! Ikke som planlagt. Nå skal vi se hva du gjør uten tryllestaven din. Blegger, frys henne! Jeg tror ikke du trenger den nå lenger. Tryllestaven din? Vel, det var et sløyt triks. Men ikke vær redd. Hvis vi kan fange alle bitene i denne kurven, kan jeg fikse staven din ved hjelp av magi? Blegger, stjel fargene i denne verden. Åh, det virker som en påkaller fargebleggene for å stjele fargene fra slottet. Klarer de det, vil Sara ha enda mer kraft. Fort da!
Du må stoppe fargebleggene før de stjeler alle fargene. Ok, men hvordan gjør jeg det? Du må bruke magi for å beseire dem. Men magien virker bare hvis den har samme farge som bleggen. Husk at bare rød magi virker på røde blegger. Skjønner, skal gjøre mitt beste. Svakere. Hun påkaller genie-bleggene for å få beseiret deg. Å nei! Hva skal jeg gjøre? Du må beseire alle genie-bleggene. Da dukker det ikke opp flere luftspeilinger av Sara. Nå har du sjansen til å bruke alt du har lært så langt. Gjør du det, vet jeg du vinner og får gjenopprettet alt igjen. Nå kan du innta din plass som en sann prinsesse. Du sa jeg prinsesse? Men... nå husker jeg det. Thank you.